dette laget til Fredrikstad, og det samme lag som har startet de to første serierundene. Jeg har blitt imponert av keeper Jonathan Fischer, men Ødegaard ute med skade, skipper inn. Ja, og hiver også tilbake igjen da på venstrebekken, rutinert sentral midtbåndeduo. Tidlig fra skipper, helt over mot Ørjasæter. Her også Sandberg på den siden, kan bruke venstrefoten sin, og det strålende! Over til Jo Ingeberget, som setter den kontrollert i mål med hodet. Plutselig doblet de opp der ute på venstre. Sandberg var der ute, og for et innlegg, og for et hodestøt av Jo Ingeberget. Misset på straffespark på topp, men med skallen så er han sikker. Det rett og slett et ufattelig vakkert innlegg av Niklas Sandberg. Han har en god venstre fot. Han ser bevegelsen til Jo Ingeberget på bakerste stolpe. Maxwell, han står og sover litt. Han slipper Berg inn bak seg. Stenge, fin initiativ fra Maxwell. Han drar seg innover. Metcalf, innlegget tidlig, og det farlig! Det veldig farlig! Det Oscar Haga som lukter på bakerste stolpe. Med kastet flatt og hardt på hjørnet av femmeteren. Ser på Jo Ingeberget langt der nede og vinner en viktig duell i eget felt. Ballen pumpes inn igjen. Andersen. Og så Bjørlo. Og det fint sett! Sørløk drar seg fri, men klarer ikke å overliste keeper. Og der han på riktig side. Det ingen offside. Bjørnesparket kommer her. Der Aga først på den. Få kontroll, vender opp! Haukland. Og så går den til slutt utenfor. Men vi ser jo at de farlige. Det ble nesten en omgang. Han har skåret målet. Det var jo sånn i hele fjor høst, og Jesper rett opp mot sin store spiss som gjør det veldig bra. Her kan de kontre. Reinhardsen. Vi har sett det på utsida. Reinhardsen skyter! Men det enkelt for Jonathan Fischer. Lag nå spiller mot egne fans. Kommer innlegget mot bakerste stolpe. Maitrarev opp og på tvers, og så det ned! Så det ned, og det Sigurd Kvile som setter den via tverliggeren og ned! Flott gjort av Fredrik Stadspiss. Ja. Han har vært innom Sarpsborg 08 i to korte perioder Kvile. Men nå skårer han for Fredrikstad i lokaløper. Og her det veldig nære at Sarpsborg gjør 2-1 ved Sandberg. Forsvarer seg i zoner der inne Sarpsborg. Tebo en av de som skal angripe ballen. Og der det farlig! Kommer inn i stor fart. Det Sørløk som sist på den. Sa, jeg tror på 2-1 til Fredrikstad, så har det resultattipset lever. Ja, se på det touchet der fra Meister. Ha med seg Ørjasæter motsatt. Meister skyter rett på keeper. Tromsø borte. Cupkamp imellom der. Her kommer Bjørlo. Tipper den elegant igjennom, og så... Det nære! Det veldig nære, men Tebo klarer å få med sin presise venstre fot. Stås inn i farlig område! Og for en ending! Det Tebo som sist på den? Eller det skipper? Men kommer en mann inn der med voldsom kraft på den corneren fra Stefan Johansen! Sarpsborg leder 2-1! Men hvem stupte den i kassa? Det må vel ha vært Tebo? Ja, Tebo jo rett og slett kampens store spiller. Han har ryddet opp i så mye! Bjørlo. Da får vi se. Begby. Henriksson. Og Kjellstrud Hansen. Hardt midt i feltet. Tebo å få den unna. Og så smeller det fra distanse. Det et herlig treff, og det en god retning. Og så returen da. Igjen fra Ilic. Men du, verden, hvilken treff der ute i returrommet.
straffen. Ser etter en innleggsmulighet. Ørjasæter prøver å jobbe, men innlegget kommer! Og der er det en kjempesjanse, Sørloth! To ganger! Og der er det 2-2! Og for et trøkk! Og det er Selsrud og Hansen som gjør det! Det er jo glimrende jo første av innbytter Simen Raffen, forslått et meget godt innlegg. Og her er det trøkk, her er det vilje, og her er det også nødvendig kvalitet. Henrik Kjærsrud Hans! Ja, det er samme sveisen. Sørløk og Kjærsrud Hansen. Og det er sistnevnte som til slutt får presset ballen over linja. Ja, Kjærsrud Hansen sterk i den første duellen. Sørløk sterk og god i de to neste. Så kan det godt være at ballen liker å lade godt over streken, men se viljen, se gnisten i øynene på Henriksson. Og her, Vei Traoré er på vei gjennom, skipper keeper og Fredrikstad, nei, det er offside. Flagget er oppe, Vei Traoré feirer som han har avgjort kampen, men flagget er oppe. Der er ikke offside. Oh! Oi, oi, oi. Den kan fort bli stående. Ja, den tror jeg blir stående. Der er det veldig, veldig små marginer. Har sendt alt det de har mot Billborns to midtstoppere. Og der er det over Morten 2-2. Ja, Sarpsborg med sitt første poeng for sesongen. Fredrikstad, de kommer tilbake to ganger. Kvile med den første scoringen.